9, Stalking Gore. Gutter 102, det er Elias Hansen med sin Volvo. Ja, det er jo en liten korsere som sniker seg forbi med den lille motoren her. Det var det faktisk. Og Kristoffer Antonsen, det. Hva er det det? Skal vi se hva nummeren blir. Det er det bra. Trenger ikke så stor motor i dag når det er så kaldt i bakken og vått. Det var 108. Det er Kristoffer Antonsen som er oppe i ledelsen her nå og har fått en pitteliten luke til Elias Hansen. Og så har vi en debutant som er, skjønner du, Ole Lønning fra NRK Vikedal. Og 103, det er Pernille Lokøen. Lutta jo se pari matan pis puga. Skal vi se. Ja. Nå må noen gå inn om matan pis puga her, så får vi se hvem det er. Kristoffer Antonsen venter. Da er det Elias Hansen. Han går inn i et annet spore, men kommer han seg ut før debutanten vår Ole Lønning? Ja, det gjør han. Ja. Han har snurret å bli stående opp i førposten av han. Her skjedde det et eller annet vi ikke fikk med oss. Da er vi på siste runden, og da må Kristoffer Antonsen innom at han til sporet. Ja, oi, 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 nå satset det fullt her nå med denne Elias Hansen. Jeg har ikke gitt opp jakten her nå. Oi, debutanten vår kjører ut i svingen her nede. Kommer han seg videre. Der er, ja, det er side om side her nå. Men det er faktisk den lille korsen fra Folk Racing som sniker seg ut igjen. Da kommer han seg ut først. Det ser ut som det kan holde inn til 10 flotte poeng her. Debutanten vår bare kom seg videre. Da er det Totman som er stående etter hit her. Målflagget er hengt ut. Skal vi se her nå. Ja, da er det. Ja, nå er det bare noen meter når målflagget vinkes med. Og det er 10 poeng til Opel Korsen og Kristoffer Antonsen.